Spesielt på Vestlandet er det mye bratt og ulendt terreng. Her kan en bruke taubane for å få tømmeret ut av skogen. Hogsten foregår manuelt, og tømmerstokkene festes til en taubane som sleper tømmeret fram til en vei. Her står det en maskin som kvister og legger tømmerstokkene i stabler, slik at tømmerbilen enkelt kan hente det. Driftskostnadene med taubanedrift er ofte dyrere enn med tradisjonell hogst, men det finnes tilskuddsordninger som kan kompensere for dette. Skogbrukslederne våre har oversikt over de ulike tilskuddssatsene, så ta kontakt med oss hvis du vurderer en taubanedrift.